Hallo, hier sagt Spellag. Geogasser och Gasabjörnag. Det ska jättekosta men ja. Ja. Hvor kan det være? Jeg føler det i Europa. Nei, jeg mener... Der. Det ser så sverigesk ut. Selv om... Finland. Veldig nære. Veldig nære. Oh no. Ja, kanskje Afrika. Nei, egentlig tror jeg kanskje der. Amerika. Nesten. Det der måste være Norge, Norge, Norge. Bum, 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 bum. Det må være hvor. Alman og Brooks. Ja, Spanien. Der. Nei, feil. Det skulle vært Argentina eller noe sånt. Ja, det litt senere. Veldig langt tilbake. Veldig. Jeg visste det at det var lenge å rekke, men ja. Siste runde. Det er Europa, det kan jeg være sikker med. Sverige, Sverige. Hvor i Sverige? Der. Men nei, Finland. Hvor mye fikk jeg? Jeg skal prøve å få bedre resultat nå. Men nå skal det litt annerledes. Ja, det ser litt sånn her. Nesten. Vi er ferdig på denne. Ok. Pillen, altså. Kanskje.
Mangan. Mitä? Keuhkossa. Ha? Keuhkossa. Mitä se on? Joo. Tuo pelkkä, että se pitää tarvitse mun kanssa kohtaa. Kun sen siis? Mä en tiedä. Kun harvan. Kohkaan Amerikka. Stalja. Sweden. No.